Dette er skolen min, Elmore ungdomsskole. Og dette er Story of my life. Med blant andre Watson-familien som Watson-familien. Tobias Wilson som Tobias. Nigel Bruun som rektoren. Hector Jotunheim som Hector. Carrie Kruger som Carrie. Han fyren her som han fyren her. Og med mange av de andre vennene mine i Gumballs fantastiske... Glem det. Hvem ville sett på det? Og her har vi Snorkes Slapavius i sitt vanlige miljø, hvor han tilbringer sine dager og skjermer seg fra alt ansvar. Men hva er dette? Det ser til at bankerumpes Hystericus kommer hjem fra en suksessfull jakt. Snorkes vil bli med på skattejakten. Det er essensielt at han ikke blir oppdaget. For han vet at til tross sin store størrelse har han ikke mye å stille opp med mot bankerumpes sin fysiske styrke. Han har ikke kommet for en liten matbit. Han vet at det kanskje er en hel time til han får lov til å spise igjen. Timingen er nødt til å være perfekt, så han venter. Så slår han til. Bankerumpes jager han. Det ser ikke bra ut for Snorkes, men naturen har gitt han et stille, men dødelig forsvar som kommer ut når han føler seg truet. Snorkes griper sjansen og stikker av til hulen sin. Rikard, kom hit! Bankerumpes forsvarer territoriet sitt, men når hun gjør det, begår hun en annen feil. I dette skruppeløse økosystemet blir et uvoktet bytter raskt tatt over av gribene. Ok, gjør dere klare. 3D uten briller. Det jeg vil at du skal gjøre, er å fokusere på øynene mine til synet har tilpasset seg. Det tar nok litt tid, og du må kanskje komme litt nærmere skjermen. Den beste avstanden er vanligvis 10 cm. Nå, fortsett å se på meg til 3D-effekten kommer. Fortsett å se. Nesten der. Nesten. Nesten.